Det er å få lov til å hedre en person som da vi i komiteen har vurdert til å være den som er den som aller mest fortjener å få en pris dette året her. Vi har som vanlig hatt mange gode kandidater, og det er alltid krevende å velge én, men vi har valgt én. Og jeg gjør dette ganske kort og går rett på beskrivelsen og begrunnelsen. Vær snill og lytte, fordi den personen som får denne her, den fortjener virkelig at jeg får med deg hva han eller hun har gjort. Prisen går til en person som har hatt avgjørende betydning for livet i Grenna og den stoltheten vi føler med å være vestmarkinger. Ganske store ord. Etter å ha bodd borte i mange år, på grunn av studier og jobb, ble han raskt hanket inn i organisasjonslivet da han kom tilbake til Vestmarka. Det er han. Vinneren har godt humør, er omgjengelig og stiller alltid opp. Det var ikke mange som falt bort der, for det gjelder de fleste her. Han beskrives som rolig, saklig, grundig. Veldig grundig. Og da ble det kanskje borte ganske mange her. Og har blant annet brukt mye tid på å sette seg inn i kompliserte regelverk og forskrifter. Han ble valgt som den første styrelederen for Eidskog Montessori-skole da den ble stiftet i 2007. Og har vært styreleder i to omganger. Han tok over stafettpinnen etter et interimsstyre som hadde da tatt de første viktige skrittene. Som om ikke det var nok, var han også helt sentral da Eidskog Naturbarnehage ble etablert i 2014, og har vært styreleder helt siden oppstarten. Det er med andre ord slik at vinneren, etter at han flyttet tilbake, stort sett har vært styreleder i privat skole og barnehage i de krevende oppstartsårene, og det i foretak med en del ansatte. Vi tror det er slik at det bare er én ting vinneren er enda mer opptatt av enn skole, barnehage, kjæring og unger, nemlig orientering. For han var den som overbeviste styret i Eidskog O-lag til å bruke mange titalls tusen på nytt orienteringskart her på Vestmarka, slik at blant annet Morokulien 2-dagers har blitt arrangert her flere ganger de siste årene. Et idrettsarrangement med ca. 300, tror jeg, startende. Nå kan jeg sikkert bli korrigert av vinneren. For det er med den største glede Vestmarka på denne måten kan få gi uttrykk for takknemlighet til årets prisvinner Arne Sørli. Tusen, tusen takk. Jeg var ikke ordentlig glad før. Nå i juni nå i år, er det faktisk 10 år siden vi kom flyttende hjemmat med familien. Og vi hadde omtrent ikke kommet inn døra før vi ble sugt inn i jobben med å starte Montessori-skolen. Og det er jo mye vi kan si om det, men både det å starte naturbarnehagen er veldig utrolig mye jobb. Utrolig krevende på veldig mange forskjellige måter, men samtidig utrolig givende. Og mye av det er det lokalmiljøet her på Vestmarka, for det synes jeg er litt unikt. Måten vi stiller opp for hverandre og bidrar, og vi vil noe, og vi gjør noe. Den holdningen der synes jeg er kjempefin, og det gjør at du orker å stå på og drive og holde på hele tiden. Så det setter jeg veldig pris på. Så tusen takk til alle som bidrar og vil noe og gjør noe. Og takk til Solveig som lar meg få lov å bruke tid på å engasjere meg. Så tusen, tusen takk. Thank you.